Rocks appear on walls where pleasure moments hung before the takeover, the sweeping insensitivity of this still life. Trains and sewing machines, you won't catch me around here. Blood and tears, they were here first. What you say? That you only meant well, well, of course you did. What you say? That it's all for the best, of course it is. What you say? Motherfuckers, it's the final boy style. It's the final boy style. Det er ikke veldig liksom confidence bygget. Jo, egentlig. Okay. For grunnen til at den flippet så voldelig var jo at jeg plutselig kastet 8 km i timen hardere enn jeg har gjort de siste 2 årene. Ja. Akkurat der du pleier å ligge, egentlig? Ja, der, der er sikt. Filmer han slow-mo nå, liksom? Nei. Ja. Nå er han på vanlig. Kan du se slow-mo på noen kaster? Ja. Bra skytok, ja. Vi skal begynne filmen. Var det første gangen du kastet? Det var andre kastet, men det er tellende. Nice broach. Takk, takk. Der var jeg nærmest. Fordi det var første approachen? Nei, fordi det veldig få kast på øyne. Jeg måler det på denne approachen om bakken der. Ja. Nå må jeg litt legge unna dette. Ja, ja. Du skal trekke kamera på meg da, så du skal kjøre stærmestigheten litt i hvert fall. Ja. Det var feil, det var feil. Jeg døde litt inni meg, det er kastet. Den fortsatt går. Ja. Det gjør det alltid, da. Ja. Da får du med den nye putteren. Oh!
er veldig bra. Det er flott. Ja. Du skjønner, Håkon, for å komme først, så må du gjøre det sammenhengende bra en god stund. Ja. Jeg tar til meg kritikk. Vi må bare trash-talke. Og så fikk en par og tenkte, da har jeg med boksen. Ja. Den må da være ut. Deilig! Det der aggressiv! Oi! Veldig bra! Mye enklere approach over den der. Nice. Skal ha birdien din på film, mener du? Ja, det blir ikke birdie. Land. Det en birdie mulighet. Langt. Nydelig. Takk. It's parked. Endelig fikk jeg noe på gurv. Fin en. Bra. Vi får se om det blir par på alle zoomen. Den går. Ja. Ingen av zoomene har tatt noe bedre enn par her. Sammenlagt i går så var vi en høy over par. Yes. Nei, det er det beste vi har gjort her noen gang. Med god margin nå. Nei, det er lenge siden. Kjedelig. Skal jeg bare kjøre? Ja, bare gjør det, hvis du vil.
Yes! Det så lenge siden jeg har vært ute i den luka der. Jeg trengte et tree love for å komme dit. Den må jo dette av. Den er veldig lang. Den kan ikke ligge opp. Bra. Den gjorde noe gøy. Jeg trodde steinen skulle stoppe liksom rullen, hadde vært helt der. Du var på green, skippet over muren. Ja, jeg var alt for spray. Nei, ok. Helt bra. Ja. Få sånn, men... Ja. Den er der. Nice. Nydelig. På vei. Ja, når alle kast som kommer seg ut her er nydelig. Da er ikke noe bedre. Er det torden eller er det fly? Da har jeg gitt opplevelse. Den rullen hadde jeg ikke sagt. Det hjelper ikke å matche den hvis den er ni kast foran oss etter ni hjør det her. Nei. Skyld ikke langt.
nu. Får en litt kul video. Æsj. Det er Åbe. Dette går ikke. Over pinnen, litt til høyre på pinnen. Han landet i... Han traff bjørka ytterst der. Den er god. Ja. Den er livrett. Ja, da skjønner jeg at du var. Den flippet jo mer inn, så mye. Ligger helt flatt. Nå er det med. Nå er det med, ja. For mye med. Uff da. Det er ikke dårlig valg heller, det er bare at jeg klarer å kaste. Det er det som frustrerer mest akkurat nå. Nice. Den gikk gjennom. Vi må sitte i dag. Sikkert er det knøyt svaret her. Jo da. Nei! Her var det... Det basically bare flatt, høyt, lavt, tørt. Det var mye bedre enn i går i hvert fall. Mange var litt høyde i det da. Ja. Jeg ligger på samme sted som jeg gjør det. Jomis, here I come.
Oi. Hvor er det? Nei, den datt ganske bra nå. Det var kjempedårlig filming i hvert fall. Det var kast da. Akkurat slik, ja. Nice! Har du fått hemninger? Om jeg har fått? Har du sluttet å bare gå for alt? Og være helt mad man? Altså... Ja, greit da, men... tilbake. Det er bare sånn du fungerer. Takk. Ja da. Nice. Den er godt inne der, eller? Den landa midt i der, ja. Nei, der var det ikke. Det var dårligere. Oi, oi, oi. Markus har akkurat tatt og hive seg opp dit. Og så har vi en Henrik nede der en plass. Er det bare for meg å gå? Ja. Oppe. Nice. FX2 forehand roller counten er på 3. Oi, det var kortere dit enn jeg trodde. Ja, den var lang. Nei, jeg skulle bare legge den der. Oi, oi, oi. Den må jo...
Nice. Yes. Nice. Nice. Jeg tør ikke å putte med kamera her. Ja, det var ikke mye. Litt venstre. Men han traff hit nå. Ja. Men det ble et bra resultat, var det jeg lurte på. Jeg vet ikke. Det kan jeg for langt inn venstre, ellers så har jeg mulighet. Vi får se. Hvordan er det egentlig? Jeg som noen ganger har aldri vært i nærhet av Finnmode. Jeg fikk en sånn softskip. Nei, soft. Fantastisk. Ja, det er helt tydelig. Jeg er overrasket over valget. Men det var en sving der. Jeg hadde litt low ceiling. Så jeg kunne ikke kaste noe særlig høyt, for jeg ville jo helst da over kulen lande på flate. Da tror jeg kunne gått med. Aldri det der. Nei, jeg tror det er en fairway herfra.
har jeg fått til herifra, så jeg har fått holde den. Ja. Jeg tror bare jeg har hatt flaks, men... Ja, det var litt lang. Jeg trodde du hadde den, men den bare... Gå for langt for å kaste bolten. Ja. Sette fast? Nei. Det ble ganske bra, tror jeg. Ja. Det må da bli bra. Beautiful. Han gjorde avile, men han hørte det ikke. Ja. Enkel putt for deg her. Da må jeg passe på nok høyde på. Ja. Hun dropper den. Lover du. Masse mer. Han prøver faktisk. Den var dårlig, det. Bra putt. Bra. Markeringsfeil. Nei, jeg kan gå først, ja. Jeg bare var usikker på rekkefølgen. Det går. Ser det ut sånn? Yes. Nå er det min tur. Kommer du ut da? Ja, jeg kommer ut. Jeg husker en som gikk litt lenger inn i går. Mm-hmm. Det var gikk ganske langt inn i går. Han klarte å kaste 6 meter foran seg før den klappen. Ja. Ja da. Så tror jeg ikke vi, ja da. Tror jeg ikke vi skal kommentere på noe andre sitt... Jeg har så uflaks! Henrik, det er det. Neste sted den passer. Nei, fy faen. Kikker du ut den? Nå blir det litt noe... Nå blir det boller, Markus. Det blir brus, det blir boller. Det blir rått, det er stemning. Nei, faen, jeg får albumen, jeg har hatt det flere. Ja, da går det ikke. Det får kjæring til å tippe seg i putten, da blir det vanskelig. Shit. Ja,
Bird, bird! Bird, bird! Bird, bird! Det liksom alltid en bra bird, uansett hvordan man får. Det er bird. Det er bra. Vi tar birdies.